Jeg prøver å lære meg å stave ord, men jeg trenger litt hjelp. Kanskje du kan hjelpe meg? Klikk på en av knappene over meg. Start. Og klikk på den bokstaven du tror hører til her. Ja, det var riktig. Klikk for å fortsette. Det er glimrende. Alle bokstavene er riktige. Klikk for å finne en ny ting.